Jeg kom til den magiske landen som ligger ved den ytterste pol, med stort og slukkelig mørke og lige som flammen i sol. Jeg ser meg tilbake på livet. Jeg har ikke sett det så klart, at jeg følte bestandig en lengsel. Jeg hadde et lysende kort. Jeg hadde et lysende kort. Jeg sto med to gutter på armen. Det snudde den svarteste dag. Jeg hadde et arbeid å passe. Jeg var på det enke mor. Jeg hørte en fangstmann fortelle. Jeg kjente sug. Den var sann. Jeg hadde